Hva tror du om dette, Line? Jeg er kjempesulten. Det er du jo alltid. Jeg må ha noe å spise snart. Har du prøvd Snacker Jacks? Lettsaltet? Prøv en år. De er jo kjempegode. Og mindre enn 10% fett. Nei, da holder ikke bare med én. Du får kjøpe dine egne. Du vil ikke den med ostesmak. Har du alltid sånn med skuffen? Du holder deg unna skuffen min. Snacker Jacks. Mindre enn 10% fett.